Så vi skal ta det som står igjen nå i kapittel 10. Det er noe som heter chi-kvadrat-tester. Det er egentlig ganske nyttige ting, og kanskje også tester som kanskje er litt lettere å forstå enn disse her T-testene og dette her sånn. Så la oss se litt på hva dette er for noe. Så vi skal først snakke om en ny type sannsynlighetsfordeling som heter chi-kvadrat-fordeling. Det er derfor vi har navnet på disse testene. Og så er det to ulike sånne chi-kvadrat-tester som vi skal gjennom. Den ene heter chi-kvadrat-test for sannsynligheter, og den andre er chi-kvadrat-test for uavhengighet. Vi skal se litt på det. Så det vi har sett i alle tester vi har gjort, så er vi avhengige av å bruke, altså vi har en eller annen null-hypotese, som sier et eller annet. Og så for å kunne avgjøre testen, så må vi ha det vi kaller en testobservator. Og en testobservator, det husker vi, det er noe vi må kunne beregne ut fra dataene. Så vi må komme frem til en beregnbar verdi, men vi må også kjenne, vi må ha noe som har en kjent fordeling. Når H0 er sann. Og så langt så har vi hovedsakelig sett på testobservatorer som har vært enten T-fordelt eller standard normalfordelt. Og nå for disse testene her sånn, så trenger vi en ny type fordelinger. Så vi skal se litt på disse her. De kalles da chi-kvadratfordeling. De har samme oppsett som T-fordelinger ved at det finnes, vi snakker om antall frihetsgrader, en chi-kvadratfordeling med K-frihetsgrader. Vi skriver DF for degrees of freedom. Dette er vanligvis da et heltall. Så ja, jeg tror ikke vi orker å gå inn på Wikipedia nå, men dere kan bare sjekke innom, eller det står vel kanskje noen figurer i boka også. Så disse fordelingene her sånn, de er litt ulike T-fordelinger og normalfordelinger, fordi de ligger bare på positive siden av tallinjen her sånn. Så de starter, eller tetthetsfunksjonen, den starter i 0 sånn, og så ligger den chi-kvadratfordeling, et eller annet sånt her. Så vi kan tenke oss at dette her er for eksempel df lik. Ok, jeg vil skrive det der oppe. Lik 2 kanskje, og så hvis vi ser på en med for eksempel 5 frihetsgrader, så vil den ligge litt mer. Sånn kanskje. Så vi trenger egentlig ikke å bry oss eksakt om hvordan disse her ser ut. Bare alt. Det er jo sannsynlighetsfordeling, så arealet under hele her sånn vil være 1. Og jo høyere antall frihetsgrader du har, jo lenger ut vil på en måte den toppen her komme. Og som dere husker fra normalfordelinger og T-fordelinger, så var vi veldig interessert i å se på sånne, det vi som kaller for fraktiler, eller man kaller det for cut-off points på engelsk. Nemlig det vi kaller for set alfa for en normalfordeling, for eksempel, som kutter alfa sannsynlighet her sånn. Så er vi interessert i tilsvarende for
for chi kvadratfordelingen. Så hvis jeg tegner en eller annen chi kvadratfordeling her nå. Jeg bruker ofte Q, bokstaven Q, som navn på variabelen. Den variabel som er chi kvadratfordelt. Så den kan da ta verdier etter denne sannsynlighetsfordelingen her sånn. Og så sier vi at hvis dette er en chi kvadratfordeling med df lik k, så k er typisk 3, 4 eller 2, 1, 2, 3, 4, litt sånn lavt heltall. Så definerer vi verdien q alfa med indeks k her sånn, er rett og slett den verdien som kutter av all sannsynligheten alfa her oppe. Så matematisk så står det da, det er det tallet som er sånn at sannsynligheten for at Q er større eller lik dette, er nøyaktig lik alfa. Ok. Og det kalles gjerne da en fraktil. I hvert fall er det det han bruker i boka, han Ubø her, så vi kan holde oss til det. Og dette her er veldig enkelt å bruke, fordi vi har en tabell i boka som heter tabell 7, som gir alle de nødvendige fraktilene vi trenger. Så vi kan se litt på den. Denne boka har dere jo med på eksamen, så dere vil få disse tabellene. Det er vel godt mulig. Nå husker jeg ikke hvordan jeg gjorde det i fjor, om jeg kopierte inn tabellene som man trenger i eksamenssettet, og det gjorde jeg kanskje. Så dere skal i hvert fall ha tilgang på tabellene under eksamen, naturligvis. Så her står det en fraktiltabell for chi kvadratkurver. Chi kvadratkurver er altså disse her sannsynlighetsfordelingene, eller sannsynlighetstetthetene. Og da står det forskjellige, her står det A, men det er også de alfa-verdiene som jeg har der. Og så står det en slags V her, det er antall frihetsgrader. Så når vi skal finne for eksempel, la oss se på en veldig typisk, så er alfaen vår 0,05 når vi driver hypotesetesting. Og så la oss si at antall frihetsgrader er 3. Da finner vi bare 3 frihetsgrader her. Så finner vi alfa lik 0,05 der. Og vi får den verdien her som er 7,80. Så på samme måte så klarer dere å finne alle mulige sånne for fornuftige verdier av alfa da. Ja. Så det står her, det er stort sett meget sjelden at du trenger noen verdier utover dette her. Et annet eksempel her står Q med 4 frihetsgrader og alfa lik 0,05. Da er det bare å se på det samme, bare at du går til rad 4 der og finner 9,49. Så bare for å gjøre det helt klinkende klart, det tallet her sånn, 7,81, det er for chi kvadratfordeling med 3 frihetsgrader. Sannsynlighet 0,05 utenfor der. Da skal vi ha 7,81 der. Så dette her kommer til å bli typisk en kritisk grense i en eller annen test. Så vi skal ha en testobservator som jeg kommer til å kalle for Q. Og så kommer vi til å se, er Q større enn 7,81? I så fall forkast H0. Så vi kommer til å bruke det på akkurat samme måte som før, bare at det er en annen sannsynlighetsfordeling.
kaller vi det for chi kvadrat? Jo, det kommer av at tradisjonelt er betegnet med den greske bokstaven som ser nesten ut som en X. Den ser sånn ut. Og den kalles på norsk chi. Og så skriver vi noen ganger chi kvadrat fordeling sånn her. Det leser vi som chi kvadratfordeling. På engelsk, hvis dere skulle snakke med noen engelskmenn om statistikk noen gang, så heter det chi, faktisk. Uttalen er omtrent chi, så det kalles for chi square distribution. Ja. Det her trenger vi egentlig ikke å bry oss om, men det den fordelingen den fremkommer ofte når du har noe som er en sum av annenpotenser av et antall normal, standard normale variabler. Men det trenger vi for så vidt ikke å vite for den bruken vi har. Det vi kan ta med oss, det den forkortelsen her sånn. Så i stedet for å måtte skrive mange ganger at Q har chi kvadratfordeling med K frihetsgrader, så skriver vi Q fordelt chi kvadrat, og så setter vi antall frihetsgrader her. Så det betyr at Q har chi kvadratfordeling med K frihetsgrader. Right. Så det en typisk sånn kompakt matematisk skrivemåte som jeg liker. Ok, så da vet vi litt om chi kvadratfordelinger. Vi vet det lille vi trenger å vite. Så da kan vi kanskje sette det litt i arbeid. Og så se på den første chi kvadrattesten. Det den som heter test for sannsynligheter. Og dette her er en slags utvidelse av det vi kalte for binomisk test, men den bruker en litt annen teknologi eller en annen beregningsmetode. Så du kan faktisk bruke dette her som et alternativ i noen situasjoner til en binomisk test. Men den gjør er også, hvis dere husker binomisk test, så ville den spørre om en andel i en populasjon var lik et eller annet angitt tall, eller forskjellig fra det, og så videre. For den chi kvadrattesten, så har vi mulighet for å ha flere sannsynligheter. Så det kan være, mange blir dette, 1, 2, 3, 4, P1, P2, P3, P4. Dette er ikke radiokanaler, men sannsynligheter. Og så kan man spørre, eller teste om en gitt sett med verdier for disse sannsynlighetene er riktig eller feil, basically. Så den binomiske testen har bare egentlig en sannsynlighet der, også en annen sannsynlighet som da nødvendigvis må være 1 minus p. Så kan vi nå ha for eksempel 4 eller flere sannsynligheter. Så et eksempel som kan være interessant, det er hvis du tar året og deler i 4 nøyaktig like lange kvartaler, så vi sier januar til og med mars, og så videre, og så bare justerer vi sånn at det blir like mange dager i hvert kvartal, så skulle man jo i sånn biologisk sett tro at det ble født statistisk like mange barn i hvert kvartal i Møre og Romsdal og alle andre steder. Og så kan man jo forske på dette her. Man ser jo når folk er født. Så hvis man sier at det i 2011 ble født 2328 barn i Møre og Romsdal, og de fordelte seg sånn her, er det da en sterk indikasjon på at det ikke
ikke er sannsynlighet en fjerdedel for å være født i et hvilket som helst kvartal. Da har vi en situasjon som sier ja, alle P1 lik P2 lik P3 lik P4 lik 0,25. Det er antakelsen. Og så observerer vi fødslene. Da vil det alltid selvfølgelig være sånn at det kan bli litt mer i et kvartal og litt mindre i et annet kvartal. Men på et eller annet tidspunkt så må vi, eller hvis forskjellene blir for store her sånn, så må vi til slutt begynne å tvile på den grunnantakelsen her. Så dette her kommer til å være H0 i det eksempelet. Og så får vi se om dataene våre. Vi tar et utvalg. Så vi regner 2011, fødselen i 2011, som et utvalg fra det som skjer i Møre og Romsdal, kan vi si. Ja. Og så observerer vi for eksempel 595 i første kvartal. Og så kan vi estimere da P1 hatt for eksempel blir 595 delt på 2, 3, 28 og så videre. Så det man faktisk observerer, det vil alltid være litt forskjellig fra 25% i hvert kvartal, med veldig høy sannsynlighet. Men det trenger ikke nødvendigvis bety at H0 er gal, fordi det er jo en statistisk variasjon her. Så spørsmålet blir, hvor store avvik kan vi se her sånn, før vi må begynne å trekke den hypotesen her i tvil. Så det er sånne ting vi skal se på i den Chi-kvadrattesten for sannsynligheter. Og nullhypotesen trenger ikke å være at disse er like. Det kan godt være angitt for eksempel 0,20, 0,30, 0,25, 0,25 eller noe sånt. Men i dette tilfellet så er det at de er like også. Okay. Så ideen bak her er egentlig veldig enkel. Vi har nullhypotesen der sånn, og så har vi alternativ som sier da at den sier egentlig bare at nullhypotesen er feil. Så vi kan godt skrive det sånn. H0 usann eller feil. Det vil si at noen av sannsynlighetene er ulik 0,25. Og da skjønner vi at det må være, rent teknisk så må det da være minst to som er ulik 0,25. Du kan ikke bare forandre 1 fra 0,25, da blir ikke summen lenger 1 av disse. Men det er, ikke en, det er egentlig bare en teknisk bagatell. Så det vi gjør, det er å snakke om forventet antall. Vi kaller for EI. Forventet antall i gruppe I hvis H0 er sann. Så det vi skal gjøre er ganske enkelt å ta det forventede antall hvis H0 er sann og sammenligne med det som vi kaller for OI, nemlig det som dataene forteller oss, observert antall i gruppe I. Så det virker jo helt fornuftig å sammenligne de to tingene der, men så er spørsmålet hvordan skal vi teknisk sett gjøre det for å kunne si noe om en testobservator, en kjent fordeling og så videre. Og det er jo ikke opplagt hvordan man gjør det. Men vi sier at vi basically så sammenligner vi disse her sånn, og hvis det er for store avvik, så kommer vi til å forkaste H0. Og så vet vi ikke ennå hva vi mener med for store avvik. Det kommer til å bli målt med et kriterium à la
noe sånt her. Så det. Så da kan vi lage et oppsett med en testobservator. Vi vil sammenligne observerte og forventede antall. Ja, la meg først si hvordan finner vi forventede antall. Hvis H0 er sann. Ja, det er egentlig ganske lett. Det er bare å ta EI generelt, så vil det være PI ganger N. Hvor N er hele utvalgsstørrelsen. Så vi sampler her for eksempel 2308 fødte. Og hvis H0 er sann, så skal P1 være 0,25. Så forventet antall i gruppe 1, det vil si fødte i første kvartal, det må være 0,25 ganger 2328 i den spesielle eksempelet der sånn. Så det er bare å ta den sannsynligheten som H0 påstår er sann, og gange med totale antallet i utvalget, så har du det forventede antall som du skal se i gruppen I. Og dette her blir da 582. Så i en helt idealisert verden hvor alt går som forventet, så skulle det da være nøyaktig 582 fødte i hvert kvartal. Men det vil det selvfølgelig aldri være. Det er da statistiske tilfeldigheter, så selv om dette er sant, så vil vi observere litt avvik. Men ikke alt for store heller. Så det er spørsmålet. Hvordan måler vi avvikene i forhold til dette her sånn? Når vi snakker om observerte antall. De observerte antallene er jo her. De har vi fra data, så 582. Vi ser jo at det er en del avvik her sånn. 646 for eksempel er ganske høyt, og dette er ganske lavt i forhold. Men hva betyr dette her statistisk? Det er ennå litt spennende. Så da lager vi oss en testobservator. Vi setter opp dataene i tabell sånn som her. Gjerne. Observerte antall i fire grupper. Forventet antall beregnet som utvalgsstørrelse ganger H0 sannsynlighet for gruppe 1, 2, 3, 4. Og så måler vi avvikene mellom OI og EI på den måten her sånn. Så vi tar differansen og kvadrerer. Det betyr at det blir et positivt tall, og det blir stort. Enten den er større enn den eller mindre enn den, og det blir større jo større avvik du har. Og så beregner vi det avviket der sånn i forhold til hva vi forventet sett skulle hatt i hver celle. Så vi tar den differansen, kvadrerer og deler på forventet antall. Så dette blir en sum av fire positive tall. Vi summerer dette for alle cellene, eller alle gruppene. Og så viser det seg da at hvis H0 er sann, så får vi faktisk en chi kvadratfordeling på denne Q'en. Og jeg skriver sånn. Q blir chi kvadratfordelt. Og antall frihetsgrader, det er antall grupper. Minus 1 hvis H0 er sann. Så antall grupper her, det er jo 4, derfor så får vi 3 frihetsgrader på denne chi kvadratfordelingen. Og hva er det som er kritisk her, verdi her sånn, eller kritisk retning? Jo, her måler vi jo absolutte avvik, så jo større Q er, jo større avvik har vi målt. Det betyr at vi, hvis vi ser en stor verdi på Q, så vil vi til slutt forkaste H0.
Og grensen, det må da settes av en sånn fraktil fra kikvadratfordelingen. Så hvis dette nå er, ja, her tre frihetsgrader, så vil vi beregne Q, og så sier vi at ok, blir den for langt ute i her sånn, så er det for store avvik til at vi tror på den H0-fordelingen her. Og så er det signifikansnivå til slutt da, som bestemmer eksakt hvor vi setter forkastningsgrensen her. Så generelt så er det da Q3 alfa. Og hvis vi nå sier at alfa er 0,05, så er det jo denne her som gjelder. Så hvis vi gjør dette for hånd, eller for hånd og kalkulator kanskje, så setter vi opp tabellen sånn her. Vi kan teste med den alfa og finner da kritisk verdi 7,81. Men det vi må gjøre til slutt er å finne observert verdi på testobservant. Så da blir det konkret observerte antall her, forventede antall her, som alle er like i dette tilfellet, så tar du bare differanser, kvadrerer og deler ut med forventet antall. Og så kan det være lurt når du gjør dette her, også skrive hva bidraget her som blir i hvert for hver gruppe. Så her blir det 0,29. Det er ikke spesielt mye, men her blir det 7,04 for gruppe 2, og så blir det 3,80 for gruppe 3, og 1,55 for gruppe 4. Og den samlede summen av det, den er 12,67, så det betyr at vi har observert verdi på testobservatoren vår helt her ute. Og det er selvfølgelig utenfor kritisk grense, så vi forkaster H0. Og det betyr at det er liten grunn til å tro på at denne nullhypotesen er korrekt i dette tilfellet her. Så vi har signifikant bevis på en måte på at det er forskjellige fødselshyppigheter i forskjellige kvartal. Og så kan vi lese disse tallene her sånn for å se hvor det er relativt størst avvik fra forventet verdi. Så det er spesielt kvartal 2 som har et for høyt antall fødsler, og kvartal 3 som har et litt for lavt i forhold til det forventede, som gir de største bidragene. Ja, vi kan si litt grann, dette her er selvfølgelig helt perfekt til å bruke Excel til. Hvis du bare kan se på, der ligger en liten fil på fronten der. Eksempler for notat 7 eller noe sånt heter den. Ja, read only, det er greit. Så her er dette eksempelet. Her er observerte fødselstall. Her er forventede tall. Det ser du er beregnet som ja, i dette tilfellet så vet jeg at H0 sier at sannsynligheten er en fjerdedel i hvert tilfelle, så jeg tar bare det store N der og så deler på 4 for å finne 5,82. Så har jeg beregnet bare observert minus forventet i A-en, det er de tallene her. Og så her borte tar jeg bare den delt på den, så det er det. Der, for hver celle, eller for hver gruppe. Og så til slutt bare summen av dette her sånn.
for å finne Q-obs. Og så her borte så har vi sikkert... ja, her har du den innebygde funksjonen i Excel som gir deg fraktiler for chi-kvadratfordelingen. Den funker akkurat som for normalfordeling og så videre. Så det en sånn chi-square.inverse, og så 0,95 er jo sannsynligheten her sånn. Og så må du angi antall frihetsgrader, som 3 her. Og da får du den samme 7,81 som vi har i tabellen. Kanskje alternativt så finns det en ja, den litt morsom. Hvis man skal gjøre dette her mye, så det, vi kommer ikke til å bruke dette noe særlig i dette kurset her, eller kanskje ikke noe i det hele tatt egentlig, men det finnes en innebygd funksjon nå i Excel som heter chi-test. Så den tar rett og slett bare de observerte verdiene og de forventede verdiene, og så spytter den ut en p-verdi for den testen. Så den sånn halvautomatisk i hvert fall, men du må selvfølgelig kjenne disse sannsynlighetene her sånn, og så sette opp litt grann for å kunne regne ut forventede verdier her sånn. Så den tar bare, den gjør egentlig ikke noe annet enn å regne ut summen av dette her sånn, det vi kaller for Q, og så finner den Q-obs her ute, og så regner den P-verdien av det, jo det sannsynligheten for å være enda lenger ute her sånn. Og den ser vi her veldig lav i dette tilfellet. 0,005. Så det stemmer med en observasjon langt utenfor kritisk grense. Ok. Så dette ligger på fronter hvis dere trenger det. Det er en oppgave i oblig 4 der som går på denne testen. Så da kan dere, hvis dere vil, bruke Excel. Så dette var litt sånn knyttet til det spesielle eksempelet her med 4 grupper og like sannsynligheter, men vi kan lett gjøre dette mer generelt. Ja, vi tar det. Sånn. Så den generelle situasjonen at du har M forskjellige utfall, eller forskjellige grupper. Og så sier nullhypotesen ja, den angir da noen verdier for alle disse sannsynlighetene her sånn. Så for eksempel et eller annet sånt, det H0. Sånn. Og alternative hypotesen sier bare at H0 stemmer ikke, disse sannsynlighetene er ikke korrekte. Og vi tester det på akkurat samme måte som før. Så vi tar et utvalg på N objekter. Og så sier vi at ok, hvis H0 er sann, så bør N ganger P1 forventet sett havne i gruppe 1 har sånn. N ganger P2 bør havne i gruppe 2. Så det er det vi kaller for E2, og så videre. Så vi klarer å finne ut hva vi forventet skal se hvis H0 er sann, og så sammenligner vi det med hva vi har observert, og vi gjør det på akkurat samme måte. Beregne det vi kaller for, ja, jeg kaller dette for avviksbidrag. Om vi skriver EI minus OI her, det spiller ingen rolle, fordi vi tar
annen potensen uansett. Man kaller det for avviksbidrag. Så det betyr hvor mye bidrar cellenummer eller gruppenummer I til avviket når vi beregner samlet avvik ved hjelp av Q her sånn. Så vi summerer avviksbidrag for alle grupper. Så da vet vi, eller kan vi si generelt, hvis H0 sann, så får vi en chi kvadratfordeling på dette dyret her. Og frihetsgradene, det antall utfall eller antall grupper minus 1. Og kritisk verdi blir da naturligvis Q alfa med m minus 1 frihetsgrad. Så ja, la oss ta dette her før pause. Det går forholdsvis kjapt. Det bare for å vise et eksempel hvor sannsynlighetene ikke like. Vi kan tenke oss et taxi-operatør I en eller annen by. Så har de 4 liksom, taxi-holdeplasser hvor de kan parkere og vente på kunder. Eller hvor kunder kan finne taxi. Så, da har du kanskje et restaurantområde. Forretningsområde, et område med eller et kontorområde, kanskje noe handleområde her, og så et eller annet her. Det har 4 sånne stasjoner. Og så vil det være litt ulikt hvor mye hvor hyppig det kommer oppdrag på disse forskjellige lokasjonene da. Og selvfølgelig dette sikkert litt forskjellig på I løpet av døgnet. For eksempel et restaurantområde har typisk veldig lite taxi oppdrag klokka 10 på formiddagen og sånt. Men de kan ha mye klokka 10 på kvelden. Så her snakker vi om, bare for å holde konkret, på formiddagen fra 9 til 12. Så har de en planleggingsmodell sikkert da, la oss anta det, for å optimalisere hvor mange biler skal de ha på hver stasjon. Og da må de si et eller annet om sannsynligheten for at et oppdrag dukker opp på de forskjellige plassene her. Sånn. Så de har en planleggingsmodell da, som sier at PA 020, PB 040, PC 025 og PD 015. Så I formelapparatet vårt så vil vi kanskje kalle dette for gruppe 1, 2, 3 og 4, men det spiller egentlig ingen rolle. Vi kan godt kalle det A, B, C og D. Vi vil bare huske at det 4 grupper. Så for å teste om dette her noenlunde korrekt, så tar de og se på hva som har skjedd, registrere litt, så de finner et utvalg på 709 oppdrag, og fordeler seg sånn her. Så det stemmer for eksempel at PB ser ut til å være høyere enn PA på dette tidspunktet, og PC litt høyere enn PA og så videre, men vi vet ikke om dette store avvik I forhold til det vi skulle forvente. Så spørsmålet dette rimelig å forvente, eller rimelig å observere, hvis H0 her sann, eller det avvik å spore her? Så da blir det akkurat samme oppsett. Vi har observert det antall, vi må finne forventet antall for de 4 stasjonene, så for stasjon A så det 020 som var PA, ganger 1. Det blir et decimaltall, men det spiller ingen rolle. Vi bare beholder det som 158,6. Og så videre for gruppe B, C og D. Så regner vi litt
Antall frihetsgrader blir antall grupper minus 1, det blir 3. Og så må vi regne Q-obs, så vi tar den minus den i annen delt på den, pluss den minus den i annen delt på den, og så videre. Og får observert Q 8,65. Så hvis vi beholder alfa 0,05 som kritisk verdi, så blir det den samme, ja, tok vi ikke den, den samme forkastningsgrensen som vi hadde i eksempel over. Og vi er litt over det. Ikke så mye, men allikevel over, så vi skal forkaste nullhypotesen. Så det tyder kanskje på at de tallene der ikke er helt riktige. Så da kan man vurdere om man skal bruke dette nye materialet til å oppdatere estimatene. Og da er det naturlig å bruke det som kommer ut av utvalget, nemlig PA 145 delt på 793, som er nærmere 0,18 for eksempel. Så du ser at det er ikke så store avvik her sånn, så de nye sannsynlighetene som er foreslått her sånn, det var 0,20, 0,40, 0,25. Her er det 0,18, 0,44, 0,25. Så PC for eksempel er den samme, PD litt lavere, og så videre. Ja. De som finleser dette her, som heter som fanden leser Bibelen, vil se at sannsynligheten her sånn summerer seg til 0,99, så her har vi rundet litt for mye. Så når det skal være helt eksakt, så burde man se litt på den tredje desimalen her for å få det til å summere seg til 1, kanskje. Det er ikke så nøye. Så, ja, dette her så vi på. Vi kan veldig lett gjøre dette her med Excel. Enten mer eller mindre manuelt, eller bruke denne Chi-test som ligger inne i der. Og så er det en liten sånn som jeg ikke har nevnt så langt, men det er som regel alltid noen sånne, vet du for noe, catch. Vi har en statistisk metode, og så viser det seg at vi kan ikke bruke det uansett forhold. Vi må gjøre noen reservasjoner, så vi må ha et ikke alt for lite utvalg for å gjøre dette sånn. Og det betyr at vi krever n ganger pi større enn 5 for å kunne stole på konklusjonen her. Sånn. Så hvis p, hvis den minste pi er lik 0,10 for eksempel, så står det her n ganger 0,10 må være større enn 5, det betyr n. Vi kan sikkert sette sånn. Så hvis vi har 50 i utvalget for den testen, så er det ok. Men ikke alt for små utvalg. Så da er det tid for pause, så skal vi se på en annen test etterpå, som også er en chi-kvadrattest. Den heter chi-kvadrattest for uavhengighet. Så la oss ta 15 minutter her.